Ja, hei, der var du, ja. Jeg tenkte vi kunne ha et lite møte på jakt- og fiskeklassen, da. Ja. Vi har jo snakket litt om vi må få til noe litt sånn sprekt nå, da. For så motivere til litt mer ja. Giv i klassen. Det er litt sløv, ikke sant? Å få det ja. Opp på morgenen. Ja. Det virker som de har gitt opp litt den der jakten, og at det ikke blitt skadet så mye, så altså, gir det litt opp, og er ikke så ivrig som de var i starten. Hvis vi kunne fått til noe bra jakt, så er ikke det vært dumt. Vi må finne på noe kreativt med jaktterreng og viltarter, da, tror jeg. Tar du deg av den saken og ordner noe der, eller? Ja, vi kan sikkert få til noe. Det er helt bra på det. Flott. Så da ses vi i morgen, da. Ja, ha det. Ja, greit. Nå har meg og Øyvind diskutert litt i det siste hvordan vi kan få opp moralen i klassen, for det viser seg at det er ikke like lett å treffe de der harene og ripene og sånn på tur. Så nå har vi lagt en slagplan da, for å få god stemning i gruppa, så jeg skal, ja, vi skal prøve å få til at de fleste klarer å skyde sitt første vilt i dag da. Yes. Kanskje litt nært det. Ja, godt, ja. Ja, ja.